Folk tror nå at jeg lesbisk. Det tror jeg vi må prate litt om. Nok en gang ble det fredag. Jeg vet hva som skjedde med denne uken her, men det er fredag, og en ny episode av Ting som irriterer meg er virkelig på tide. Bare sånn side note. Disse videoene hjelper litt da, fordi jeg får liksom ut all aggresjonen min. Og i dag så er jeg skikkelig sur, så hvis jeg virker skikkelig bitch i dag, eller jeg mener mer bitch enn vanlig, så er det bare fordi jeg er litt sur. Jeg mener mer sur enn vanlig. Mer bitch, mer sur. Uansett, hvis jeg virker hard, så er ikke det meningen. Ja, så har vi fått ny bakgrunn. Jeg gidder ikke å si noe mer om det. Den er ny, punktum. La oss gå videre. Punkt nummer 1 på dagens ting som irriterer meg-liste er folk som kommenterer på disse videoene og klager over at jeg klager mye. Jeg mener, ser du ikke titlen som står der oppe? Det står ting som irriterer meg. Trodde du da jeg kom til å snakke om blomster og neglelakk, hæ? Når det står ting som irriterer meg, da er det sikkert veldig sannsynlig at jeg skal prate om ting som irriterer meg. Eller... Det er liksom, du klikker ikke på en video som heter ting som irriterer meg, eller jeg sitter og bitcher alene på et rom, og så forventer du at personen skal være sitte der og snakke om blomster. Du gjør ikke det, vet du. Hvis du ikke liker klaging, så ser du ikke de videoene her. Så jævla enkelt er det. Det er bare et par av dere, altså. Resten er veldig hardt og greier. Dere liker at jeg sitter og bitcher. Det liker jeg jo. Det er bare, jeg skjønner ikke poenget med å sitte og klage på at jeg klager. Jeg vet jo at jeg klager selv. Jeg er jo ikke helt idiot. Bare nesten. Punkt nummer 2, og dette her krever egentlig en helt video, for det her har irritert meg grønn i nok tid nå. Som jeg har nevnt 1000 ganger nå, jeg skal slutte å nevne det. Jeg kommer ikke til å slutte å nevne det, fordi videoene her kommer til å handle veldig mye om bryllupsplanlegging. For det finnes seriøst ikke så veldig mye mer irriterende enn det. Uansett, vi har booket en katolsk kirke, vi har betalt $2000, som er, hva er det, 13-12 000 norske kroner eller noe sånt, for å få gifte oss i denne jævla kirka. Og til tross for at vi faktisk har betalt for å kunne gifte oss der, så får vi ikke bestemme noen ting selv. Nei, vi får ikke spille den musikken vi vil, vi får ikke leie inn de musikerne vi selv vil, for de må godkjennes av en sånn kirkedott som sitter der og bestemmer alt. Jeg mener, hva var det jeg betalte for at du skulle fortelle meg hva jeg skal ha i mitt bryllup? Det gir jo faen ingen mening. Poenget var i hvert fall, hun nekter oss å bruke den musikken jeg vil ha. Så det vil da si at jeg må gå inn i denne jævla kirken etter en av hennes forslag. La meg demonstrere. Vi fikk da en musikkliste, og dette er en av de sangene som de godkjenner, og som jeg skal få lov til å gå inn i kirken til. Bare hør på det her. Jeg er da vel for faen ikke kongelig, er jeg det da? Trenger jeg å gå inn i kirken til The Prince of Denmark's March? Nei, jeg tror ikke jeg trenger det. Melodien er jo ikke fin engang, den er jo helt jævlig. Æsj! Forslag nummer 2, altså en av de andre sangene som står på hennes godkjentliste, altså det som hun mener jeg skal gå ned kirkegangen med til, er denne. Nei, jeg er da vel for ikke... Jeg er ikke 60 år, er jeg det da? Er det noen under 60 som liker de sangene her? Jeg kan aldri tenke meg det. Og likevel så er det dette kirken godkjenner, og så må jeg velge en av disse sangene. Og det er kanskje 8 sanger på den jævla listen, og alle høres sånn ut. Da tenker jeg, vi driter i det. Jeg vil ikke ha den jævla kirken. Hvorfor er det sånn at når vi faktisk har betalt for å være der, så skal de bestemme hva jeg skal gå inn og ut til? Jeg sendte de noter på brudemarsj fra Øre, som er en norsk brudemarsj, som jeg ville ha. Men organisten, jeg var ikke sikker på om organisten kunne spille den. Det driter av vel jeg i? Jeg har betalt for at dere skal spille, så spill og hold kjeft. Men nå er det sånn da, dette måtte forloveden min forklare til meg, fordi jeg skjønner det ikke. Når du gifter deg i en katolsk kirke, det er ikke en rett, det er en ære. Det er ikke en ære. Det er faktisk ikke en ære, det heter... Det er ikke sånn at de ga oss denne gaven. Vi måtte pine oss gjennom Jesuskurs og flerfoldige tusen for å få det jeg har gjort. Jeg kan ikke klare å se det som en gave. For å være ærlig, jeg driter deg i denne vielsen. Vi skal bare gå inn der og si I do og greier, og så går vi ut igjen. Og så har vi en fest. Det er alt jeg bryr meg om. Men allikevel så må vi deale med disse menneskene fordi de skal godkjenne alt, fordi alt skal være så jævlig kristent. Jeg hater mennesker, jeg hater mennesker, jeg hater mennesker! Jeg hater ikke dere, altså. Lover. Vi har en organist hvor vi kan velge en av de fine sangene som de kan spille på organ. Hva heter det? Orgel. Sorry. Orgelist.
Jeg kan ikke norsk lenger, jeg, sorry. Men hvis vi skal leie inn musikere til den inngangen hvor jeg skal gå opp med faren min og greier, som vi faktisk skal, for jeg vil ikke ha orgel, så må de godkjenne musikantene. Hvordan skal det liksom fungere? Skal vi betale for dem først, og så hvis de ikke blir godkjent, så har vi kastet 500 dollar ut av vinduet? Funker ikke sånn. Det ikke logisk. Så vi sendte, har noen sett Wicked, musikalen Wicked? Jeg elsker den musikalen. Jeg elsker Defying Gravity. Det var den sangen jeg ville gå inn til, men den var ikke godkjent, for den var ikke klassisk nok. Hvordan definerer du klassisk musikk, hæ? Det bare Bach og Mozart og Händel, eller hva faen han heter? Det det eneste jeg kan få lov til å gå inn til min egen vielse til? Det gir seriøst ingen mening. Ingen mening i helvete gir det. Så personer så har jeg lyst til å stappe den kirkedama her langt opp i en eller annen rumpe. Og så kan vi flytte oss videre til punkt nummer tre. Punkt nummer tre har også med bryllup å gjøre. Sorry, det blir veldig mye klaging på dette bryllupsgreiene her nå. Men det så jævlig mye å klage om, så beklager det. Men en ting som irriterer meg grønn folk som inviterer seg selv til mitt bryllup. Type kollegaer av han som jeg har møtt type en gang og ikke husker navnet på en gang, har tatt dagen fri fordi de skal komme i bryllupet vårt. Har vi bedt dem? Nei. Liker jeg dem? Nei. Vil jeg ha dem der? Nei. Gidder jeg å betale for deres middagalkohol? Nei. Du tar deg vel ikke dagen fri fra jobb med mindre du har fått en invitasjon i posten, gjorde du det da? Jeg tror aldri jeg ville gjort det. Jeg tror kanskje jeg hadde ventet på invitasjonen hvis jeg faktisk hadde blitt bedt. Så hadde jeg kanskje vært sånn, yay! Jeg hadde ikke vært sånn, hei, jeg kommer i bryllupet ditt, ja, nå har jeg tatt dagen fri. Det ikke mitt problem at du har tatt dagen fri. Da har du en ekstra fridag, fordi mitt bryllup skal du ikke. Da har vi fått det ut av systemet. Og vi beveger oss til punkt nummer 4. Nå holdt jeg på å gjøre 3 igjen. 4. Folk som bruker bilder av seg selv, typisk poseringsbilder på Instagram eller i egen blogger på Twitter eller hva som helst, som ikke har noen ting med saken å gjøre. Og da mener jeg type sånne der poseringsbilder, bare for å show off hvor jævla sexy du er, PS, du ikke sexy i det hele tatt. Bare sånne bilder for å smyge sånne bilder inn i enhver situasjon som overhovedet ikke har noen relevans i det hele tatt. Type, nå kom vi sent hjem, rett i seng, altså sånn, bilde. Faen, gir det for mening? Kan du ikke i hvert fall legge ved et bilde som har noe med saken å gjøre? Jeg vet ikke, bilde av senga di eller deg i seng, det vil jeg helst ikke se. Men du, det ikke nødvendig, herregud. Det ikke nødvendig å bruke sånne her, gud, jeg, Det ikke nødvendig å bruke sånne bilder til alt. Hvis du skriver en påske, god påske alle sammen, og så det sånn, pupper opp i halsen bildet. Gir det for mening? Ha bildet en jævla påskekylling, da. Det gir jo mer mening, det. Åh, stakkars hunden min, nå har han vondt i poten. Og sett bildet av puppene dine. På hvilken planet gir det mening? Nummer 1, det ingen som vil se puppene dine. Det, hold det til han du sammen med hvis du har vært så jævla heldig og huka inn en fyr. Ikke vis det til oss. Nummer 2, din hunds potes vondhet. Det var en teit setting. Du skjønner greia. Og dine pupper har overhovedet ingenting med hverandre å gjøre. Hvis du har så jævlig lyst til å vise puppene dine til hele verden, kan du ikke da bare gå naken nedover Karl Johan eller et eller annet? Så slipper du å plage resten av oss med det jævla behovet ditt for at det skal til puppene dine. Herregud. Bli voksen, skaff deg et liv. Helvete. Skaff deg et liv, sier jeg, som har vinkløl med meg selv. Hver fredag lager videoer til dere. Jeg skal kanskje ikke snakke så høyt. Jeg legger i hvert fall ikke ut bilder av puppene mine hver gang jeg har lyst til å formidle hvordan været er. Det latterlig patetisk. Nummer 5 og siste punkt i dag. Folk på kino som må kommentere absolutt alt. Nå dette faktisk en mindre greie her i USA, for her i USA så kaster de faktisk ut folk veldig, veldig lett, spesielt når jeg klager på dem. Men det i hvert fall sånn at det veldig lett å bli kvitt de som snakker under kinoen. Men innimellom så det sånne der jævler som sitter og kommenterer hver eneste hendelse. Altså jeg sitter jo her og ser akkurat samme film som deg. Tror du ikke jeg får med det som rett foran ansiktet mitt? Hæ? For 100 år siden... så lenge. For mange år siden jeg bodde i Norge så var jeg og så en film, og nå husker jeg selvfølgelig ikke hva den heter, og det spiller for så vidt ingen rolle heller. Men jeg satt med en dott jeg var sammen med deg, orker ikke å huske på han. Men jeg satt ved siden av 2 eldre menn jeg ikke kjente. Og gjennom hele jævla filmen så skulle de gjenta alt det som skjedde. Det var spesielt en scene som jeg husker, hvor det var en fyr som ikke hadde kropp eller et eller annet, drakk et eller annet, og så du det rant gjennom kroppen hans. Så sitter han den jævla gamle dottejævlen ved siden av meg og sier, så det rant ned. Nei, jøss. Sier du det? For det så ikke vi. Vi sitter bare og ser akkurat det samme som du ser, men det fikk vi ikke med oss. Hvis du selv har behov for at noen forteller deg alt som skjer på skjermen, så gå hjem, se filmen på DVD, hør den på lydbok, gjør hva faen du vil, men ikke sitte i en kinosal og forklar alt som skjer. Vi der for å se filmen, ikke for å høre dine gjenfortellinger. Hvis vi hadde hatt så jævlig lyst til å høre på deg forklare alt hva som skjer på kinoskjermen, så hadde vi sikkert bare blitt venn med deg og latt deg gjenfortelle alle filmene vi ser. Men det gjør vi ikke, så la være.
Jeg er så glad jeg har konvertert til glassmanet, for jeg er så lei mennesker. Jeg er så jævlig lei mennesker. Så det var de fem tingene som har irritert meg. Jeg kan ikke si denne uken, for alle de tingene jeg har nevnt i hver eneste video til nå irriterer meg stort sett hver uke. Ja, det er hardt, jævlig hardt å være meg. Det er ikke det. Det er egentlig helt ålreit å være meg. Jep. Så bare sånn for å oppklare visse ting som har gått helt på skøyta her. Jeg er ikke lesbisk. Jeg skal gifte meg med en mann. Jeg har ikke noe mot lesbisk, altså. Jeg mener, han jeg skulle egentlig gifte meg med, bortsett fra han tosken jeg skal gifte meg med, er en homofil mann. Så det er ikke sånn at jeg har noe mot homofile, men mennesker, dere må skjønne forskjellen på forlover og forloved. Det er en ganske vesentlig forskjell mellom de to. Forlover er hun som skal, vet ikke, holde håret mitt når jeg spyr fordi svigmor er et kjæring. Å få lov ved er liksom han jeg skal gifte meg med. Det er litt forskjell på de to. Så nei, jeg er ikke lesbisk, bare for å legge den død. De av dere som har spurt om det til nå, lærer dere norsk. Neida, jeg bare tuller. Går an å høre feil. Jeg bare orker ikke mer sånn der, når blir du lesbisk egentlig? Jeg har aldri blitt det. Sist jeg sjekket så er han der fullverdig mann. Jeg kan ikke si det på YouTube. Mammaen min ser de videoene, jeg kan ikke si det. Vent litt, da kan jeg ikke drikke vin heller. Uansett, det var hyggelig å prate med dere igjen. Så takk for i kveld, og så snakkes vi snart igjen. Ha det bra!